Bruker du trådløs forbindelse, har plassering av ruteren mye å si. Er ruteren for eksempel plassert bak en TV, blir signalene hindret. Plasser den i høyden, midt i huset, for best resultat. Vegger og andre obstruksjoner mellom ruter og TV eller PC kan også blokkere signalene. Og elektriske apparater kan skape forstyrrelser. Den enkle og beste løsningen er å koble deg til ruteren med en nettverkskabel. Kablet nett er mye raskere og mer stabilt enn trådløst nett. Hvis du ikke vil bruke kabel, kan du prøve å sette ruteren nærmere PC eller TV.